Takk skal du ha, takk for invitasjon. Jeg stepper deg inn for Aud Nistov i Norsk olje og gass. Og fordelen med det er at jeg kan snakke litt mer om det jeg vil, for tanken var regelverk. Det skal jeg innom, men i og med at jeg representerer da norsk industri og leverandørindustrien til olje og gass, så har vi ikke den operatørselskap-rollen. Finner du den? Ja. Det som... skal vi vente? Jeg har den på minnebrikka, hvis du... Ja, i hvert fall kan jeg starte. Det er Svein Anders var innom, og vi jobber mye med petroleumstilsynet, og det er et fordel med å komme etter også, er at det er en del poenger som allerede er tatt, så de slipper å gjenta. Men det som lyst til å starte med er liksom hvordan norsk industri, for jeg representerer jo bredden i industrien i Norge, men hva tenker vi da innenfor olje- og gassområdet? Hvordan jobber vi med, som du sa, det er en utfordrende situasjon for tida, med lave olje- og gasspriser og hard konkurranse om de relativt sett få kontraktene da, som er i øyeblikket. Hvordan jobber vi med kostnadsreduksjon og effektivitetsforbedring? Jo, vi har gjort et veldig stort arbeid innen kontrakt. Så i løpet av 2015 så var det signert såkalt NTK og NF. Så det betyr at vi har dekket nybygg, modifikasjoner og fabrikasjon. I tillegg nå så jobber vi med standardiserte betingelser internt i leverandørkjeden. Så kontraktsområdet, stort potensiale på å slippe selvfølgelig, eller hva skal jeg si, få en mer forutsigbar risiko og slippe veldig mye av den kontraktsadministrasjonen som til dels har vært voldsom. Så jobber vi veldig mye med Norsok og globale standarder. Målet har blitt sagt mange ganger i dag, det er globale standarder, men vi har Norsok og med god suksess og god grunn som vi jobber med gjennom sektorstyret. Og dere kjenner igjen et par av punktene fra det som Svein Anders presenterte. Men et fleksibelt regelverk, det gir muligheter innenfor teknologi, drift og organisatorisk utvikling av bransjen. Og i mine øyne og mange andres øyne så er norsk sokkel en fantastisk teknologihistorie. Og det har kommet både store inntekter, svære bedrifter, velfungerende og metodikk. Så vi kan kjøre svære prosjekter og kan utvikle og kommersialisere teknologi. Og om det sies opp litt og reduseres bemanning nå, så er vi jo nærmere 300 000 totalt som jobber inn mot bransjen. Illustrasjonen her er fra Statoil, men den viser liksom fra man startet med betong og 70-tallet, etter hvert sånn semiflytere, og etter hvert nå med de siste installasjonene som i praksis plasseres alt på havbunnen. Så du separerer olje, gass og vann, du transporterer til land over lange avstander, og du eliminerer hele plattformen i havet og flytter inn på et landanlegg. Så en vanvittig utvikling, og så er det også noe med dimensjonene på det som skjer. Altså, Johan Sverdrup som bygges i øyeblikket er jo største industriprosjektet i Europa, og det er ca. 100 millioner per dag som investeres der over en fireårsperiode. Total investeringsramme på over 100 milliarder. Der skjer det også mye innenfor standardisering på tvers av de fire topsidene som er der. Så da, kjapt om en rapport som vi har vært med og fått laget gjennom Petrosam-prosjektet, som Menon har ført i pennen, men et par punkter som er greit å ta her. Når man i detalj spesifiserer hva man vil få, får man som regel nøyaktig hva man bestiller. Og det er erkjennelsen har blitt sagt mange ganger her i dag, men hvis du bestiller ekstremt spesifikt, så får du gårsdagens og ikke morgendagens løsninger, sånn at et funksjonsbasert, ytelsesbasert spesifikasjon, det vil være mye mer fremover etter. Så kommer jeg til selve Norsok-standardene. En del av dere så er det vel kjent, men på 90-tallet så ble det jo tatt et bransjeinitiativ ledet av myndighetene for å få ned antall selskapsspesifikke krav. Hvordan er det med tid? Det er bra. Og resultatet var Norsok-standardene, der primært Statoil og Saga og Hydro den gangen la bort sine selskapsspesifikke krav og fikk disse standardene.
Så når du ser, det er ikke så lett å se, men altså det dekker material, det dekker konstruksjon, det dekker prosess, det dekker flytere, det dekker havbunnsinstallasjon, det dekker landanlegg, og det dekker dokumentasjon, kostnadsestimering og så videre. Så en komplett sett for hele virksomheten. Kanskje før jeg går på den, altså den, og det er jo en, er blitt en konkurransefortrinn, men Sven Anders sa det utmerket også, at målet her er jo ikke Norsok for Norsok sin egen del, men målet er at dette blir internasjonale eller globale standarder da. Og i praksis så er det en del av de globale standardene. De brukes andre steder i verden av både operatørselskaper og leverandørbedrifter. Så for å illustrere da hva litt om standardisering, så har jeg tatt med et par plansjer fra FMC, som er en av våre viktige medlemsbedrifter og spesialist innen subsea spesielt. De har da plottet her QR requirement, kvalitetskravene, materialkrav, dokumentasjonskrav, tekniske krav, og så har de lagt inn ulike operatører. Sånn at en operatør 1 vil spekke da en bestilling som den blå viser, en operatør 2, en nummer 3, en nummer 4, nummer 5. Sånn at den, eller 4. Sånn at den innerste rød, det er da multiplum når det gjelder minimumsløsning. Så minst en operatør har da godkjent at det der er en akseptabelt krav. Den ytterste er der hvor FMC i det tilfellet er, da må legge seg for å tilfredsstille alle kravene. Så det er en veldig grei illustrasjon på hva selskapsspesifikke krav betyr for en leverandør. Det betyr at hvis du skal kunne ha en fleksibilitet når det gjelder lagerhold eller innkjøpsproduksjon, så må du legge deg ytterst. Og selvfølgelig er det en vanvittig prisforskjell mellom den innerste røde der og den ytterste røde. Så bare tegnet inn, jeg vet ikke om du har merket det, men det kom en pil på toppen, og det er bare hvis en spesifikasjon endres underveis i et prosjekt, så kan man tenke seg hvor omfattende en sånn endring er. Så det at som bransje at man forstår kostnadene med å endre spesifikasjoner og det å ha selskapsspesifikke krav, det synes vi den figuren her bidrar godt til. Nesten frist av droppen, men standardisering med hensyn på hva? Vi bruker en del tid på, er du på komponentnivå, er du på materialnivå, er du på systemnivå? Det er veldig viktig å tenke som hvordan en leverandørløsning skal passe inn, og at det kanskje er grensesnittene man har, og så er det standardmaterialer, standardløsninger innenfor de grensesnittene. Et siste, det her er beklageligvis umulig å lese, men altså customer requirements, der ligger en del av standardene, type API og Norsok, ISO 1, selskapsspesifikke krav. Den, alle de som er opplistet der er, som det står, FMC-dokumenter. Og det siste er underleverandørene til FMC. Så at det viser, basert på den bestillingen som du har til venstre her, så genererer FMC sine dokumenter, så det her er en kommunikasjonsflyttegning i et prosjekt, og underleverandørene lager sine dokumenter for å tilfredsstille de kravene. Og så er bare poenget at det her er illustrert, telefonkontakt, e-mail, forskjellig, hvordan de må sjekke ut og verifisere at de har forstått kravene riktig, og tilsvarende når du er på underleverandørnivå. Så det er en enorm potensiale for å dra ned kostnader, ved å forespørre enklere, ha bestillerkompetanse. Det er mye snakk for tiden om å ha teknisk personell til stede i anskaffelse- og innkjøpsprosessene for å vite hva man spør om og skjønne kostnadskonsekvensen av det. Da. Så det var raskt fra meg, men industrialisering gjennom standardisering. Vi jobber altså veldig mye og godt sammen med Standard Norge og sektorstyret. Har deltaker i ekspertgruppene. Vi ønsker utvikling og bred bruk av standard og høy kvalitet, og vi har et fortrinn her med Norsok, og vi ønsker å redusere antall selskapsspesifikke spesifikasjoner, så tror vi konkurransekraften for
norsk sokkel og for norske leverandørbedrifter globalt. Det er bra i fremtiden da. Takk for oppmerksomheten.